som regel så trenger man ikke gjøre noen ting. Det sjelden at brennmannhet utvikler seg til alvorlige ting. Det svir litt, det begynner å klø litt etter hvert. Og det litt sånn vondt. Disse trådene de bør jo da fjernes når man brent, hvis det henger fortsatt mye igjen. Og da bør man enten bruke pinsett og løfte den forsiktig av, i hvert fall ikke gni dem vekk, for da bare gnir du det der enda mer inn i huden. Men hvis du får en veldig sterk reaksjon, så kan man for det første skylle med sjøvann ganske lenge, ikke ferskvann. Har man det tilgjengelig, så kan man også smøre på eddik. Og man kan også dempe plagene ved å påføre klødempende salver der du har blitt bitt. Det finnes reseptfrie ting overfor kjøp, og det finnes reseptting, sånn lidokain-ting og sånt. Det går jo en del myter om at hvis man blir brent av brennmanet, så skal man bruke urin på det. Stemmer det? Nei. Det tror jeg det man litt diskriminerende kaller et kjerringråd. Brennmanetene har en tusenvis av bittesmå celler på trådene sine. I hver celle er det en liten ferdig ladning med en harpun og en gift. Og når en utløsermekanisme eller noe kjemisk utløser berøring med disse cellene, så skytes denne pilen ut ved hjelp av et ferdig arbeidet sånn hydraulisk trykk. Sprøytes det inn en blanding av ulike proteiner. Det kan være aminosyre, det kan være enzymer og så videre, men alle har det felles at de er giftige rett og slett.